forskjellige tingene som folk jobber med. Veldig mye detaljer, veldig mye morsomme detaljer, synes jeg. Men det ikke der jeg her. For mitt arbeid, det har ikke, stort sett ikke bestått så veldig mye å arbeide med detaljene. Jeg har vært hos NOTA og hatt ansvaret for å utvikle NOTA i en 17 års tid. Derfor så har jeg hatt et annet blikk. Jeg har sett på noen lange trekk, jeg har sett på noen utviklingstrekk. Jeg har forsøkt å gjette på fremtiden, jeg har forsøkt å forstå nåtiden på en annen måte enn å gå inn i hver patch, for å si det på den måten. Så det jeg skal snakke om i dag, det er mer å betrakte som en slags sånn, ja, på engelsk heter det position paper, en bekymringsmelding, noen perspektiver, og som jeg lovte helt på begynnelsen av dagen, en del spørsmål, ting som jeg tenker på i forbindelse med musikkteknologi, og hvor vi er, hva det er som egentlig foregår i dette feltet, og hva vi arbeider med. Det har ikke vært min intensjon at noen skal bli sint av dette her, men jeg regner med at noen kommer til å gjøre enig. Og dermed så har jeg forsøkt å gjøre litt av jobben til Håkon på slutten av dagen. Nå er ledig til en diskusjon, så vi får håpe vi tar det med en vennlighet. Her, velkommen. Jeg har arbeidet med musikkteknologi siden jeg sluttet å spille band sånn tidlig på 80-tallet. Da var det bare elektriske instrumenter og egentlig ikke musikkteknologi, sånn som jeg vil kalle det, men det er audioteknologi. Jeg har et lite skille der. Audio er litt mer generelt, men musikk det er veldig spesielt. Det som slår meg, og har slått meg i mange år nå, det er hvor raskt forandringen har kommet. Vi merker det ikke, vi tenker ikke så mye på det, for vi er vant til i dag og glemmer i forvars. Takten på utviklingen, og de dramatiske konsekvensene det har fått for hele musikklivet og hvordan vi har det med musikk. Dette er ikke ting vi tenker på til hverdags, men det er ting som jeg har tenkt en del på. For meg har det da ikke vært gunstig å fortape seg enkeltheter. Jeg har sett bakover for å forstå utviklingen fram mot der vi er i dag, og hva de viktigste linjene kan være, og hva de kan ha å si for hvordan vi skal innrette oss nå. Hva er det vi skal gjøre i dag for at musikkteknologi skal leve på værens fremdeles en spennende ting? Er det teknologiske utfordringer, eller er det estetiske utfordringer? Det er mange. Så dette har vært viktige spørsmål for meg i utviklingen av institusjonen. Og jeg mener at forandring er en forutsetning for deltakelse minst like viktig som det å forvalte kunnskap. Altså den beste måten å forvalte kunnskapen på er forandring. Det er hvordan jeg skal formulere det der. En gang, en forlengst avdød komponist, sa en gang at han likte å tenke på kultur som en rekke symboler som hjelper oss å forstå hverandre. Vi manipulerer ting, det forteller oss noe om vårt forhold til de tingene vi manipulerer, men det forteller også oss noe om seg selv. Han mente å si at handlinger og ting viser til noe utover seg selv. Noe som forbinder tingene og handlingene med våre opplevelser på veldig omfattende måter. Og dermed så skaper vi symbolene underveis. Dette er jo hermeneutikk, ikke sant? Altså man må ha begreper om noe før man kan... Man må begripe noe før man kan ha begreper om det. Dette er en kjent tankegang, det er sirkulært, men det er like fullt sant. Husser for de som er interessert. Kan vi snakke om musikkteknologi og hvordan den virker på oss i dette perspektivet? Ja, jeg tror det. Altså, hva viser da bruken av musikkteknologi til? Og hva forteller den om oss og musikken og vår kultur generelt? Dette er ganske store spørsmål. Som nå om dagen, særlig fordi jeg opplever at vi på mange måter er på et teknologisk nivå nå. Jeg synes det er lenge siden vi har hatt en virkelighetsforandrende teknologi. Da begynner disse spørsmålene å komme fram. Da er man ikke lenger oppslukt i nye tekniske muligheter, men da begynner man å lure på hva det er man holder på med stedet. Men først litt tilbake. Vi ønsker å lage teknologi for å endre sine livsvilkår. Vi vil ha det bedre, tryggere, mer behagelig, men vi vil utvikle vår horisont og vårt virkeområde. Vi vil være til stede på steder hvor vi ikke er fysisk. Tenk på telegraf og telefon. Så de store sprangene i utviklingen av musikkteknologi knyttes til å arbeide med lyd ved hjelp av elektrisitet. Det er en påstand fra meg. Og det er en 3-4 ting som det er viktig å huske på der. En mulighet til å spille en lyd og arbeide med lyd løsere fra tid og sted. Og så er det den elektroniske genereringen og behandlingen. Og så er det digitaliseringen. Dette er 3 punkt. Og digitaliseringen gjør da 3 ting. Den objektgjør lyden slik at vi kan arbeide med den
å bearbeide øyeblikket på veldig nye omfattende måter. Det muliggjør det å koble oss til andre fagfelt. Det digitalisering, ikke sant? Samme alfabet. Og så kan vi tenke på ting som tverrfaglighet, interaksjon og sonifisering. Der, altså det en måte å representere andre ting på. Og så til slutt sanntidsarbeid, som jo disse dagene her i all hovedsak har handlet om. Det sanntidsarbeid, det sanntidselektronikk, det sanntidsframføring. Det veldig lite komposisjon i det vi har sett i dag. Det mer fremføring som viktig. Jeg sier ikke at det ikke komposisjon, men fokus på fremføring og fokus på sanntid. Og i tillegg til disse musikkteknologispesifikke tingene, så kommer selvfølgelig internett. Ikke musikkteknologi i seg selv, det. Men det et distribusjonssystem som grunnleggende har endret forutsetningene for hvordan musikklivet fungerer. Vi sprer programmer, vi sprer informasjon, vi har sosiale nettverk. Dagens situasjon ville vært utenkelig uten internett. Og det har endret, jeg kommer tilbake til dette senere. Vi kan feste utviklingen til 40-tallet og fremover, men vi må på grunn av referansen til radio og telegraf tilbake til før 1900, rundt 1896 tror jeg telegrafen var på plass. Så da kan vi tenke på telegraf som en slags kontrollsignal. Du må dekode sin andre enden. Det kom jo ikke som bokstav, det kom som kode, men vi kan tenke på radio som direkte lyd. Vi kan tenke på det som forskjell på midi og signalbehandling. For eksempel, for å ta en analog frem til i dag. Midi er jo bare startet opp, og så litt kontrolldata opp eller ned. Men signalbehandling, det er faktisk å arbeide direkte med lyden og få resultatene videre. Dette teknologi var ikke musikkteknologier i seg selv, men da radioen kom, så var det en enorm skepsis blant musikere når radioen kom. For det er akkurat på samme måte som i dag, når det kommer ny teknologi, så går komponister og musikere i skyttergravene og sier at dette er en negativ ting. Så kom tilbake til det også. Så dette er altså ikke en ny ting, at de skapende er skeptiske til nye teknologier. Og så kan vi se på musikken som disse teknologiene har vært mulig. Og så ser vi da, hva er det viktigste da? Da ser vi jo at musikken legger inntil seg andre nye materialer. Hvem var det som hadde opp en ordbok her i dag, som sa noe om at musikk var toner og rytmer? Var det deg? Du hadde sett en definisjon et eller annet sted. Hvem var det? Det var Jørgen. Og det er jo håpløst utdatert. Det er jo ikke sånn lenger, denne boken må vi kaste. Men nå har vi en ny bok. Det var en norsk ordbok. Ja, den må kastes. Den er ikke god nok lenger. Ikke sant? Fordi det som skjer, er at musikken stadig legger til seg nytt materiale, nye ideer om hva en fremføring er, og nye ideer om hva en komposisjon er. Musikkbegrepet utvikler seg og utvider seg hele tiden. Så det å skrive ordbøker er en risikosport. Derfor har heller ikke Kulturdepartementet støttet til Store Norske. Veldig smart. Så det som da før var elektronisk ulyd, det er nå fullt ut normalt. Det som vi nå for eksempel kan beskrive som skizofoni, altså en avstand mellom lydkilde og lyd, det er mangel på sammenheng, det er ikke nå lenger noe vi lurer på. Tidligere var det en klokke som ringte på veggen, man hørte en ringelyd, og så kunne man se til og med at den ristet litt. Det er det ikke nå. Man kan få hva som helst ut fra hva som helst. Det er skizofoni. Det er noe normal tilstand. Det er nytt. Det er 15 år gammelt. Eldre er det ikke. Og i vår digitale verden så er det da kjempelangt mellom de fysiske sammenhengene mellom lyd og handling. Og se på verdensteater og tenk på akkurat det. De har en fantastisk forestilling noen dager. Ok, så fra enkel manipulasjon av innspilt lyd, via elektronisk og like enkel lyd, altså sinustoner og støy, så er vi nå i en situasjon hvor nær sagt hvilket musikalsk forløp som helst kan bearbeides og skapes ved hjelp av teknologi. Det dreier seg da både om lyden i seg selv og kontrollen av dem. Og det er så mange år, det er min påstand, og det er mange med min historie i musikkfeltet som tenker det samme, at vi nå opplever at vi har kommet til et slags teknologisk platå. Dette er et bredt og et stort blikk. Og poenget er ikke at det ikke gjøres fremskritt, men det har ikke vært noen virkelighetsforandrende teknologi på 15 år. 17, 16, noe sånt. Det er lenge. Så vi har nå kommet opp til et punkt. Samtidig så ser vi at den elektroniske musikken har blitt folkemusikken. De nye elektroniske instrumentene, det er jo slike, og alle mulige bokser
at man får kjøpt på ethvert hjørne. Det ny folkemusikken, og har ikke noe med fioliner og ikke noe med elektrisk gitar å gjøre heller. Det dette som ny folkemusikk, hvis man måler ut fra hva slags instrumenter folk bruker og behersker og kan. Utvikling i selve musikken peker på det samme. Det lages nå veldig lite musikk som handler om teknologien. Jeg husker for 13 år siden for eksempel, da var det noen nye teknikker som den gangen var nye teknikker, som da var så spennende at det var veldig mye musikk som handlet om akkurat det. Og liksom av programnotene som folk la etter seg på konsertprogrammer, så handlet om, jeg har brukt dette programmet, og dette programmet, og dette programmet. Altså teknologiutviklingen, teknologien i seg selv var et slags fokus, så er det ikke noe mer. Kanskje med unntak av granulering som alle bruker. Det liksom den eneste store klisjeen som henger igjen, og som vi aldri slipper unna på noen konserter. Ikke sant? Teknologien framstår som mindre viktig enn før. Men det betyr også, og implicit i det, så ligger det at mulighetene som teknologien gir, ikke lenger et tema på samme måte som før. Tenker ikke på teknologien på samme måte som før. Vi ikke like fascinert av den. Det former vårt forhold til musikk er nå formet til andre ting. Forhåpentligvis. Ja, granulering jo gammelt. Det vet dere, ikke sant? Det ikke noe nytt. Det ble beskrevet rett etter krigen, den andre verdenskrig, sånn rundt 40... Jeg husker ikke helt det. 48, tror jeg, av en mann som heter Gabor. Så gammelt det, men det har blitt mulig å gjøre det, og mulig å gjøre det samtidig, på samme måte som fasevokoderen kom som en farsott. Tidlig på 90-tallet, eller midt på 90-tallet, på grunn av regnekraften. At det går an å gjøre arbeidet fort nok, slik at man kan spille det samtidig. Og det hele magien. Så nyheten, og at vi ikke kan bruke den samme pluggen uten at det låter gammelt, det dels sant og dels usant. Ikke sant? Parallelt med fallet i fokus på lyden i seg selv, altså det modernistiske paradigmet om at musikken har sin egen love helt uavhengig av verden omkring, parallelt med det fallet der, så har det kommet en ny og økt oppmerksomhet.